Intermitterende fasting, hva det for noe? Det noe for deg? Fungerer det? La oss se litt nærmere på hva vitenskapen sier om dette. Før vi starter dagens video, så vil jeg bare be dere om å være så snill og abonnere på kanalen min. Det betyr veldig mye for meg, det er en belønning for meg, og det inspirerer meg til å lage flere slike videoer for dere. Intermitterende fasting som en strategi for å gå ned i vekt er noe som har eksistert i lang tid, men har blitt spesielt populært de siste 10 årene, ikke minst grunnet BBC-legen Michael Mosley. Rent intuitivt så virker jo fasting ganske fornuftig og logisk. Maten, den er drivstoffen på kroppen, og det vi ikke forbruker, det lagres som fett. Og når vi så går lange perioder uten å spise mat, altså når vi faster, så bruker kroppen fettlagrene, forbrenner de, og man går ned i vekt. Det finnes enorme mengder med forskning som viser hvor bra intermitterende fasting fungerer på rotter. Dyreforsøk er verdifulle, og vi er ganske like våre fettere og kusiner fra pattedyrverden, men mennesker er mennesker, og rotter er rotter. Likevel så finnes det noe, og stadig mer forskning, som viser at intermitterende fasting kan ha effekter på helsen til oss mennesker også. Men problemet er igjen at disse forskningsstudiene er enten for små, eller så varer de ikke lenge nok. Og som vi vet, effekten av kosthold eller spisemønstre, den ser vi jo etter flere år. Hovedpoenget med denne videoen er å gå igjennom de ulike typene med intermitterende fasting, og se litt hva slags studier som er gjort på mennesker. Og siden mye av forskningen også er gjort på dyr, så kommer jeg også til å gå litt kort inn på hva dyrestudier viser innenfor de forskjellige metodene. Jeg kommer spesifikt til å se på endringer i kroppsvekt, og biologiske markører som sier noe om risiko for diabetes, fedme, hjerte-karsykdom og kreft. Og hvorfor akkurat disse tilstandene? Jo, for det er nettopp disse tilstandene som gjør at vi ikke lever så lenge som vi har potensialet til. Jeg kommer også til å se litt nærmere på hvilke hypoteser man har for effekten av intermitterende fasting på helsen og kroppen. Vi snakker i hovedsak om 3 aspekter. Det ene er effekten av fasting på vår biologiske døgnrytme. Det andre er effekten på tarmfloraen. Og det tredje er hvordan fasting påvirker vår vanlige livsstil. Men la oss først begynne med de forskjellige typene intermitterende fasting. Og jeg har valgt å dele det inn i 3 eller 4 hovedkategorier. Metode nummer 1 er alternerende fastedager. Det går ut på at du faster en dag, da spiser du ingenting. Neste dag spiser du helt normalt. Dag 3 faster du igjen, og på dag 4 spiser du helt normalt. Du alternerer mellom å faste og spise normalt annenhver dag. Metode nummer 2 kalles modifiserte fasteregimer. Der er det ikke slik at du ikke spiser noe som helst på de dagene som du faster, men du spiser betydelig mindre enn på vanlige dager. 5-2-dieten er et godt eksempel på denne type regimer. Metode nummer 3, og den som kanskje er mest interessant, i hvert fall for meg, er det som kalles for et tidsbegrenset matinntak. Da faster man gjerne hver dag, men kun i deler av døgnet. For eksempel så kan man bestemme seg for å kun spise i 8 timer av døgnet, og la være å spise de neste 16 timene. En måte å gjøre det på er å spise kun mellom klokken 8 på morgen og 4 på ettermiddagen, og så ikke spise noe mer på kvelden og natten. Og så skal jeg også se litt nærmere på ramadanfasten, og det er jo aktuelt. Det er faktisk den aller vanligste måten å drive med intermitterende fasting på. Akkurat nå så faster over 1 milliard muslimer daglig. Ramadanfasten går ut på at du ikke spiser og drikker mellom daggry og solnedgang. La oss begynne med metode 1, alternerende fastedager. Dyrestudier har vist at denne metoden er like effektiv som vanlig kalorirestriksjon, altså at du bare spiser mindre, i å redusere kolesterol, fastende insulin og glukosenivåer. Metoden har også vist å ha gunstig effekt på markører for risikofaktorer for kreft, for eksempel celleproliferasjon. Men merk, det er ikke det samme som å påvirke risikoen for kreft. Dette her er en mye mer indirekte effekt. Hos mennesker så er det ikke mange studier som har sett på helseeffekten av alternerende fastedager. En studie som bare gikk over 22 dager viste et gjennomsnittlig vektreduksjon på 2,5%. Alle studiene har vist en positiv effekt på glukosereguleringen i kroppen, mens effekten på blodlipider, altså kolesterol og triglycerider, har vært noe varierende mellom studiene. Selv om datamengden er begrenset, så finnes det noe evidens for at alternerende fasting kan gi et moderat vekttap og kan ha positiv effekt på visse metabolske markører. Men et problem med denne metoden er at den gir betydelig sultfølelse på de dagene man ikke spiser noe som helst. Og denne sultfølelsen, den avtar ikke utover i dieten. Folk blir sultne og irriterte og føler seg kalde når de går på denne dieten her. Og det betyr at i et folkehelseperspektiv så er denne metoden lite bærekraftig og ikke å anbefale folk flest. Så over til metode nummer 2, modifiserte fasteregimer.
Dette var altså metoden hvor man spiste litt mindre på de dagene man fastet, og normalt på de andre dagene, altså typisk 5-2-dieten. Studier blant mus har vist at denne metoden kan være effektiv for å redusere fett rundt indre organer, og også ha en gunstig effekt på hormoner som leptin, resistin og adiponektin, hormoner som er med i fedmeutvikling. Studier i mus har også vist at fettcellene skrumper med denne metoden her, og celleproliferasjonen går ned. Men dette var hos mus. Hva med mennesker? En gjennomgang av litteraturen i 2015 fant 8 studier som hadde sett på modifiserte regimer blant mennesker. Og 6 av disse 8 studiene har vist effekt på vektreduksjon, alt fra 3% til 8% i løpet av studietiden. 2 av studiene fant også gunstige effekter på fastende insulinnivåer og på blodlipider. Studier har også vist signifikant bedring på inflammasjonsmarkører som CRP, TNF-alfa, adiponektin, leptin og BDNF. Flere av studiene på effekten av modifiserte fasteregimer har også sammenlignet med effekten på vanlig kalorirestriksjon, altså spis litt mindre. Og resultatene viser at metoden er like bra som spis litt mindre. Og så kommer vi til metode 3, nemlig tidsbegrenset matinntak. Dette var altså metoden hvor man gjerne fastet hver dag, men kun i deler av døgnet. For eksempel at man la være å spise i 10, 12, 14 eller 16 timer av døgnet. Og i musestudier så har denne metoden vist betydelig reduksjon av kroppsvekt, totalt kolesterol, triglycerid, glukose, insulin, interleukin-6 som er en inflammasjonsmarkør, det samme TNF-alfa, og i tillegg en betydelig bedring i insulinfølsomhet, altså en rekke gunstige effekter på helsen. Men hva er konseptet bak tidsbegrenset matinntak? Jo, dyrestudier viser oss noe om det. Mus spiser stort sett kun om natten. Men hvis maten er tilgjengelig gjennom hele døgnet, så spiser de gjennom hele døgnet. Og da ser vi at de legger på seg for diabetes og metabolsk syndrom. Altså det at de spiser til tidspunkter som ikke er naturlig for dem, det gjør at de blir syke. Men så kan man innvende, blir de syke fordi de spiser på feil tidspunkt, eller fordi de totalt sett får i seg mye mer mat fordi de har tilgang hele døgnet? Vel, studier har oppklart det også. Hvis man sammenligner mus som bare får spise på natten, med mus som får spise gjennom hele døgnet, men at de spiser samme mengde, så ser vi likevel at de som spiser gjennom hele døgnet har mer sykdom enn de som kun spiser på natten. Så det å respektere sin biologiske døgnrytme, det viser seg å være viktig, i hvert fall blant mus. Hos mennesker er det foreløpig få studier som har sett på effekten av tidsbegrenset matinntak på helsen. Men de få studiene som har vært gjort viser at det går an å gå ned i vekt med denne metoden også. En studie så spesifikt på hvordan det går med mennesker som spiser kun ett måltid om dagen, sammenlignet med de som spiser flere måltid om dagen, men at de totalt sett spiser samme mengde mat. Og det man så var at de som kun spiste ett måltid om dagen, de hadde reduksjon i fastende glukose, og bedring i kolesterolnivåene sine. Riktignok så følte denne gruppen seg mer sultne, spesielt på morgenen, men det var likevel ikke verre enn at de klarte å holde ut i studieperioden uten å bli spesielt plaget av det. En fersk studie fra USA har spesielt sett på effekten av tidsbegrenset matinntak på pasienter som står i fare for å utvikle diabetes. Og der så man at de som gikk på tidsbegrenset matinntak hadde lavere insulinnivåer, betydelig bedring av insulinsensitivitet og lavere blodtrykk. Og den beste delen, de som kun spiste begrenset del av døgnet, de fikk mindre lyst på mat. På motsatt side så ser vi også at mennesker som spiser på natten, for eksempel skiftarbeidere, de har dårligere helse for mer overvekt, mer diabetes og mer hjertesykdom enn de som jobber på dagtid. Men så kan man spørre seg da, er det det at de spiser på natten som er problemet, eller har skiftarbeidere andre problemer som påvirker helsen negativt? Det vet vi ikke. Så over til den desidert vanligste formen for intermitterende fasting, nemlig ramadanfasten. Akkurat nå så er det 1 milliard muslimer rundt omkring i verden som driver med ramadanfaste. Og da kan de ikke drikke og spise mellom daggry på morgenen og solnedgang på kvelden. Og avhengig av hvor i verden du er og når på året ramadan faller, så kan fasten være alt fra 10 til 22 timer lang. En god del studier har sett på effekten av ramadanfaste på kroppen, og de fleste viser at man går litt ned i vekt i løpet av ramadan. I snitt ca. 1-1,5 kilo. Men i løpet av de få ukene etter at ramadan er ferdig, så går de fleste opp igjen i den vekten. Et annet problem med ramadanfasten er at den ikke er i tråd med den biologiske døgnrytmen vår. De som faster under ramadan, de spiser stort sett på kvelden, og ikke i løpet av dagen slik man helst bør. Men så vil jo en del muslimer med rette innvende at ramadan er ikke en slankekur. Grunnen til at de faster er ikke for å gå ned i vekt eller få lavere risiko for diabetes. Det er av helt andre spirituelle og religiøse årsaker. Og muslimer bør også si at den gunstige effekten på kroppen under ramadan-måneden er ikke først
først og fremst fordi de ikke spiser, men kanskje på grunn av alt det andre man opplever. Fellesskapet, solidariteten, det åndelige og det emosjonelle. Og det er jo et godt poeng. Ok, så da har vi sett at intermitterende fasting har en viss effekt på kroppen. Men hvorfor fungerer det egentlig? La oss se litt på de hypotesene som bak effekten av intermitterende fasting. Som jeg sa tidligere, så mener man at intermitterende fasting påvirker kroppen på tre måter. Det ene er at den påvirker vår naturlige biologiske døgnrytme. Det andre er at det påvirker tarmfloraen vår. Og det tredje er at det kan påvirke vår livsstil generelt. Hvordan vi spiser, drikker, sover og er fysisk aktive. Gjennom evolusjonen så har vi mennesker blitt programmert til å fungere best på dagtid. Når det lyst ute, så vi aktive, vi jobber, vi gjør ting, og når det mørkt, så vi avslappet og vi sover. Så vi har et høyere behov for kaloriinntak på dagtid. Derfor har også vår biologiske døgnrytme utviklet seg til at vi helst bør spise på dagtid, og ikke få i oss kalorier på natten. Og intermitterende faste, spesielt den typen som begrenser matinntak til spesielle tider av døgnet, for eksempel kun på dagtid, har positive effekter fordi den i tråd med vår biologiske døgnrytme. Og hvis man oppfører seg i strid med denne biologiske døgnrytmen, altså spiser mye på kvelden, så blir det en slags indre konflikt, og det kan føre til mer forstyrrelser i kroppen, som kanskje kan føre til at vi utvikler overvekt og diabetes, hjertesykdom og kreft. Så over til tarmfloraen. De siste årene har det vært enorm fokus på effekten av tarmfloraen på helsen. Før så trodde man at de bakteriene vi har i tarmen ikke var til noe spesielt nytte, og bare forårsaket ekle ting som promp og dårlig ånde. Men nå har vi masse forskning som viser at vår tarmflora, altså bakteriene vi har i tarmen, har en dyp effekt på vår helse. Det for eksempel betydelige forskjeller i tarmfloraen til overvektige mennesker og normalvektige mennesker. Og det også gjort studier hvor man har tatt tarmflora fra overvektige mus og puttet inn i normalvektige mus, så har de normalvektige musene blitt overvektige, altså en effekt av tarmfloraen. Og det foreslått at intermitterende fasting kan ha en gunstig effekt på tarmfloraen vår. Ved å begrense kaloriinntaket eller kun spise på spesielle tider av døgnet, så kan man stimulere frem den delen av tarmfloraen som har gunstige effekter på kroppen og som bidrar til en normal vekt og lavere risiko for overvekt, diabetes og kreft og hjertesykdom. Det i hvert fall hypotesen. Så hva blir konklusjonene? Nummer 1. Det finnes masse dyreforskning på at intermitterende fasting har en gunstig effekt på helsen til dyrene. De får mindre overvekt, mindre diabetes, mindre metabolsyndrom og lavere risiko for kreft. Nummer 2. Det er vist at de fleste former for intermitterende fasting gir noe vekttap. Nummer 3. Foreløpig har ingen studier vist at intermitterende fasting er noe bedre enn bare det å spise litt mindre. Men det er kanskje mer håndfast og lettere å forholde seg til for pasienter. Og det siste, og kanskje viktigste, det lite data som antyder at intermitterende fasting har en direkte effekt på diabetes, hjert- og karsykdom eller kreft. Alle de tingene som jeg har snakket om i denne videoen er indirekte effekter og sånn sett ikke en veldig sterk form for evidens. Hva så mine anbefalinger til dere? Skal dere gå på intermitterende fasting eller ikke? Vel, det får du nesten bestemme selv. Men jeg mener at når det gjelder kosthold, så er det de enkle reglene som er de beste. Spis mer grønt, spis totalt sett litt mindre mat. Spis litt av alt, ikke spis alt for sent på dagen, og ikke småspis gjennom hele døgnet. Og kombinert med fysisk aktivitet, så tror jeg du kommer lang vei med god helse. Hvis du likte denne videoen her, så kan du godt se på disse videoene her. Og så blir jeg veldig glad hvis du abonnerer på kanalen min. Vær så snill, klikk på abonner, så blir jeg mer motivert for å lage mer innhold for dere.